Yeah. Não sei, Bilal. ما شاء الله. Voilà. C'est vrai? Patrick? Patrick? Ah. Hein? Yeah. And to subscribe for the other. They're a streamer? Yeah. What? Well, are they decent night, like? In the shot.
Oi, hva det gjennom veggen der? Hva faen? Du har ikke aktivert mikken din. Patrick? Okay. Nei, jeg ligger sånn cirka 20 sekunder etter. Ja. Nå står du helt i ro. Ah. Sånn. Hvor det? Går du ut, eller? Går du kos? Nå? Går du ut? Åh, skulle du kos igjen. Hey baby. Uff, da hører det seg selv, ass. Hallo? Hva skjer? Hva du sa, Joachim? Nei, jeg sa i sted at jeg var fucka her i seg selv. Ah, ja, bare hører du dobbelt opp. Jeg har hørt meg selv 4 ganger i sted, tror jeg. Ja, det er ingen som har sagt noe nå, altså. Åh, fy faen, hva fucka det er, ass. Da trodde jeg du sa faen A igjen. Det er helt fucka. Både Fredrik og jeg satt der. Fredrik og jeg satt en kveld, og så satt vi og fnisa, for jeg satt og så på han spille. Og da hører du dobbelt opp. Ja. Han ørja mitt og le han, og han satt småfnisa som noen fjortiser. Det er ingen som har sagt noe nå, altså. Subscribe.
Sebba deg. Patrick tisser mannen. Jeg har subscribet deg.